Har du pult på Stortinget? Hvorfor har dere så store neser? Vet du når du skal dø? Hvorfor får narkomane så hes og rar stemme? Ville du ha drept baby-Hitler? Hva er det pinligste stedet du har vært ruset? Hvorfor blir samer så lett krenka? Da begynner jeg. Det er litt morsomt da. Hvorfor får narkomane så hes og rar stemme? Nei, hes og rar stemme, det er vel utifra rusen da. Så får musklene til å slappe av på en helt annen måte. Veldig mange blir jo sånn sliten og prater sånn det er. Men det... Det er kanskje de som har gitt litt opp, og de som har brukt lenge. Jeg synes jo ikke selv at jeg har så veldig hes og rar stemme, men ja, de gangene hvor jeg har vært overstadig ruset, så er det klart at jeg har blitt litt sløv. Men jeg hører jo selv, så ja, jeg lurer på det jeg også. Hva ruser du deg på? Heroin, amfetamin og piller. Jeg ruser meg egentlig aldri. Jeg putter i meg det som jeg kaller for medisin for å kunne fungere gjennom dagen, ikke for å kunne sitte sånn. Man ser ikke på meg at jeg har brukt heroin, fordi jeg bruker det som medisin. Altså, du ser det tydelig når jeg ikke har fått i meg heroin. Jeg ruser meg på heroin og hasj. Og metadon, av og til amfetamin, men det er bare av og til. I hovedsak heroin, daglig. Og det er hver dag, ja, i høyest mulig grad, men det blir ikke hver dag. Og det er ikke de enkleste dagene. Jeg er en av de som ble hektet på heroin i norske fengselssystemet. Så jeg ble løslatt fra lokka fengsel, ferdig, avhengig av heroin. Jeg også ble introdusert for heroin første gang i fengsel. Hva er din beste opplevelse på narkotika? Ja, det var jo et interessant spørsmål. Ja. Ja, hver dag er en god opplevelse i seg selv, egentlig. Du må si fra hvis du vil ta bort dette her... Eufori. Jeg og mannen min tok amfetamin, og da blir man ganske seksuelt ladet. Og, så det må jeg si er ja, en av mine beste opplevelser på narkotika. Ting har vært mye enklere rusa. Jeg tør mye mer, jeg har mer baller, for å si sånn. Rett og slett. Det var første gang jeg prøvde ecstasy. Ikke hadde jeg noe angst, og ikke hadde jeg noen kjipe tanker, ikke noe depresjon. Alt var bare fryd og gammel. Og... Det er snarveien til alt, da. Det er jo det med russen. Det er snarveien til å få det morsommere. Leve et liv som gir deg... Man tror man får konstant glede. Få et kult et nå. Hva gikk galt? Er det alltid barndommen? Jeg tror det er nådommen, at det er her og nå egentlig det dreier seg om. Så jeg tror ikke alltid gikk alt i barndommen. Nei, jeg hadde det så tøft. Hadde det ikke bra. Dumme unnskyldninger, spør meg. Tomme unnskyldninger. Jeg hadde en veldig fin barndom, egentlig. Jeg begynte å ruse meg av spiseforstyrrelsen min. Har det også. Jeg tror jeg ser syk ut, og da er det lett å ty til amfetamin. Men det var kameraten av meg som drev på med det. Og dermed så prøvde jeg og tenkte jeg skulle være sterkere enn å klare dette her. Men det stemmer ikke. Det stemmer i alle fall ikke. Jeg startet med at jeg ville være kul på skolen da, røyke hasj. Jeg følte at jeg ble en bedre versjon, og kulere å henge med hvis jeg ruser meg. Jeg har alltid vært sånn at mennesker skal like meg. Jeg kommer fra tøff bakgrunn. Ordentlig fæl.
grov mishandling fra ja, 2 år til siste drapsforsøket da jeg var 14. Men det er ikke at jeg ble mishandlet som liten, det er ikke grunnen til at jeg ble narkoman. Grunnen til at jeg ble narkoman var fordi jeg var i opposisjon mot alt som var greit, for jeg hadde det ikke greit. Dumme, egoistiske valg man har tatt i dårlig lag. Du blir tilbudt, liksom, og er det som jeg, da, som var bare en fuck, vanka på blitt, så var fuck verden, liksom. Narkotika, det er ulovlig. Ja, kom med det, liksom. Søstra mi, 7 år eldre, hun ble ikke narkoman. Hun ble stikk motsatte. Hun er en fantastisk mor til en hel skokk med unger, og jeg er liksom alt jeg ikke er, da. Jeg hadde jo gode forutsetninger til å ja, til å bli som storesøsteren min. Jeg begynte jo sånn rundt 13-årsalderen med å røyke litt hasj av og på. Ja, kokkeutdannelse da, 2 års kokkeutdannelse. Og så har jeg jobbet 1 år i klesbutikk, jeg har jobbet 1 år som støttekontakt, jeg har jobbet 10 år på Rikshospitalet. I mitt tilfelle så har det ingenting med barndommen å gjøre. Det som gikk galt, det var at ensomheten og kjedsomheten kom og tok meg, faktisk. Hos meg så gikk det galt ganske tidlig. Så når jeg var 15 år, så hadde jeg prøvd både amfetamin, kokain, og hasj og rotnol. Som yngre hadde jeg veldig dårlig selvtillit og sånn. Og amfetamin gir deg den selvtilliten du mangler. Og så tar den deg vekk fra deg igjen, og enda litt til. Så du havner ned i et råttent høl, så du har hverken selvtillit eller ja-følelse, altså ensomheten og den kjedsomheten, den ble dekket, ikke sant, ved at ok, jeg oppsøker rusmiljøet. Du må jakte på rusen. Og da, altså når du jakter, det er jo folk der hele tiden. Så da får du jo dekket begge de to behovene. I tillegg så tok du ryggsmertene. Og så har det vært litt andre psykiske ting som har spilt inn for at ting har gått så gærent som det har gått, på en måte. Blir det nesten å bli skummelt å trekke sånn. Hvis du kunne gått tilbake, hvor ville du stanset deg selv? Det var et vondt spørsmål, du. Det blir sånn selvransakelse, sier jeg. Jeg ville stansa der hvor de ville stansa der jeg oppdaget sprøyter. Skulle ønske jeg ikke gjorde det, men nå er det gjort. Nå får jeg bare kjøre og løpe rett ut og gjøre det ferdig. Jeg klarer ikke å slutte. Jeg tror ikke jeg ville stansa meg selv, jeg. Tror jeg ikke. Jeg ville stanset meg selv når jeg begynte med amfetamin. Det var da alt gikk gærent. Jeg hadde stanset meg selv den gangen jeg ble tilbudt noen trekk med hasj. Det er noen få piller, så det er det eneste som skal til. Det er noen få trekk med hasj, liksom, og noen få piller. Så er det gjort. For da opplever man at man flykter fra virkeligheten og får en kulere, bedre hverdag. Og det tar så mange år før du skjønner hvor alvorlig det er, da. Nei, jeg tror jeg ville stoppet meg selv i 2000, ja. Da er jeg i forbannelsen bestemt meg for å ta den første dosen heroin. Jeg gikk jo fri 2 år etter jeg rana en kiosk i Drammen 2 ganger på 1 uke. Så det tok det 2 år før de klarte å finne ut at det var meg. Og i løpet av de 2 årene så hadde jeg flyttet til Bergen. Fått en ny sjans.
faren min hadde kjøpt et gammelt vrak av en varebil til meg. Og moren min hjalp meg med å etablere et enmannsforetak, så jeg kjørte budbil og var egentlig i ferd med å få ting til. Etter et besøk hos min stesøster så ble jeg overmannet på Flesland av noen politifolk, og da gikk jo alt i grus. Da var det slutt på budbilkarrieren og slutt på enmannsforetaket, og så jeg ville stoppa meg før jeg var så dum og tøffa meg så ille at jeg rana den kiosken. Jeg tror jeg fikk 3000 kroner i kontanter, og så noen påfyllingskort. Det var dårlig utbytte for 2 år. 1000 kroner nå, det. Hva ønsket du å bli da du var barn? jeg ønsket å bli astronaut. Astronaut, det vil jeg bli. Har en autist i meg som sørger for å drive vitebegjærlighet på høyt plan. Bare de bildene fra Hubble-teleskopet, det gjør meg lykkelig å se på. Mitt største idol som liten, for det var min onkel. Og min onkel, han var snekker. Så i en liten periode så var jeg ville jeg bli snekker. Og i en periode så ville jeg faktisk også bli politi. Det varte ikke så lenge da. Jeg valgte den andre veien, jeg. Jeg ble blinderen student. Det var der jeg endte opp med å studere fysikk, da. Eller astrofysikk. Jeg fullførte jo ikke, dessverre. Jeg var politi. Den drømmen levde med meg til jeg dro i forsvaret. For å bli politi så må jeg bli den beste militærmannen jeg kan. Og da vil jeg ha det tøffeste jeg kan. Så da prøvde jeg meg ut som marinejeger. Det gikk ikke fullt så bra. Jeg var ikke akkurat som en fisk i vannet. Jeg hadde litt problemer med vekt, så jeg sank til bånd. Og klarte ikke da svømmekravet. Men fortsatte da i forsvaret og endte på jegerskolen og ble jeger. Synes jeg hasj er farlig? Vel, i grunnen ikke. Ja, det er veldig farlig. Nei. Hasj er ikke farlig. Hasj har aldri vært farlig. Hasj kommer aldri til å bli farlig. Jeg ser helst at ungdommene ikke prøver ut lytt til en som meg som er... Altså, hasj kan føre til andre ting, det har jeg sett. Hasj er livsfarlig, egentlig. Det er veldig noe av det verste, fordi det er liksom inngangen til noe mye verre. Langtidsvirkningen er vel bevist at det ikke er så veldig positiv. Men det er jo ikke noe du dør av. For noen så er hasj det første steget mot et videre og heavyere misbruk. Det liker jeg ikke. Men jeg mener medisinsk cannabis er ikke farlig. Hva er det pinligste stedet du har vært ruset? Gud, nei, det, nå er jeg kjedelig, men jeg kommer ikke på noe. Jeg har en, men jeg husker det ikke selv, da, så... På stuegulvet hjemme hos min gamle oldemor og mormor, med en appelsin i hånda plutselig, kom jeg til meg selv. Jeg eier... ikke skam. Jeg tar ting som det passer seg. Jeg hadde fått i meg alt for mye GHB. Og jeg husker ikke turen hjem, for å si det sånn. Og mannen min var ikke fornøyd når jeg våkna i sofaen. GHB er jo fryktelig sterkt. Det er jo hestebedøvelse, alt av den narkose. Så du slipper jo alt. Så jeg hadde både tisset på meg og bæsjet på meg. Så
sovende i en litt for sterk dose, henslengt over en stjert motorsykkel. Skulle bare ta med en justering på veien, så jeg stoppet ved veiskulderen og satt en smell som var litt sterkere enn jeg trodde. Og sovna da med sprøyta i armen, henslengt over tanken på motorsykkelen, som da var stjert. Jeg ble vekt av en politidame som prikket meg på skulderen og... Ja, da ble jeg tatt med buksa nede, for å si sånn. Kan du ta ut denne armen, Stine? Da går vi videre. Hvordan får dere tak i narkotikaen? Og hvordan har du råd til det? Det er jo ikke så vanskelig å svare på. Det er jo å gå ned på plata, det. Det er å kjøpe den av venner. Eller vi kjøper den i byen. Det er lettere å kjøpe i byen, da. Men der koster den mer. Hvordan jeg har råd til det, det kan jeg jo takke er lik Oslo for. Jeg selger magasiner. Jeg for min del har mine metoder å gjøre det på. Og alt er vel ikke helt lovlig. Du kan ikke si hvordan du ordner penger til det. Jeg kan jo ikke det. Kan jeg si pass? Og jeg betaler det med trygdepengene mine. Og det går mye, trygdepengene mine går stort sett mye til narkotika. Hvorfor er dere så skumle? Bø, nå er jeg skummel. Det vet jeg ikke. I utgangspunktet så er det vel ingen som er ute etter å være skummel. Herregud, det kan jeg tenke meg. Ja, eller det kan jeg skjønne at folk spør om. Det er mer dysterhet som ligger til stede, tror jeg, egentlig. Og dysterhet kan ses som skummelt for mange. Narkomane er ikke så skummel, altså. Det er ikke det. Jeg synes det er veldig trist at vi blir oppfattet som skumle. Jeg har ikke noe problem med å se det. Selv synes jeg ikke at jeg ser så veldig skummel ut. Det er ikke noe å være redd for. Vi er ikke skumle. Skal jeg rane deg før jeg kommer og går herfra? Jeg regner med å få det spørsmålet. Hvorfor tar du deg? Jeg bruker bare sammen og slutter. Ja. Det skulle jeg ønske jeg kunne. Rett og slett fordi at sånn som ting har vært med livet mitt de siste, i hvert fall 2 årene, så har jeg ikke hatt viljen. Og det er veldig grunnleggende for å kunne slutte. Ta meg sammen og bare slutte. Nei, her kom vi inn på det at det er fryktelig mye mangel på informasjon og kunnskap om dette området her blant folk. Ellers hadde jeg aldri fått et sånt spørsmål. Det er ikke bare å legge seg cold turkey. Altså, abstinenser er dødelige. Metadonabstinenser spesielt er dødelige. Den legger seg ned cold turkey når det er i min alder i hvert fall. Funker ikke. Det går ikke, dessverre. Jeg synes fortsatt det er mer moro enn kjedsommeligheter med å ruse seg. Jeg har prøvd å slutte. Jeg har vært i Tyrili, jeg har vært på vinneren av AFS. Jeg var ganske lenge også. Jeg var 3,5 år. Men det var raskt tilbake igjen. Det å leve uten, det blir for komplisert, for vanskelig. Jeg har gitt opp tanken, egentlig. Det er ikke lenger reelt. Dessverre. Dessverre. Jeg skulle gjerne ønske at det var annerledes, men sånn er det ikke. Det er sykt vanskelig. Og det er liksom... Jeg var nykter i 2 år, og hadde det veldig fint. Grunnen til at det gikk skeis, vet jeg bare ikke. Man klarer ikke å ha det bra til slutt. Det er helt merkelig det der. Man tenker at man ikke fortjener å ha det bra. Jeg blir ikke sinnet på de som skjønner det, eller de som lurer på det i det hele tatt. Fordi jeg hadde tenkt det samme. Herregud, det ser jo ut som vi gjør det med vilje, liksom. Eller at man bare... Det ser jo ikke bra ut. Ta dere sammen, liksom. Det hadde jeg også tenkt. Jeg greier rett og slett ikke bare å ta meg sammen og slutte. Ja. Har du noen gang tatt en overdose? Det har jeg gjort...
Både med og uten vilje. Moren min husker fortsatt datoen veldig godt. Jeg har prøvd å ta en overdose selv, det klarte jeg ikke. Men når jeg ikke prøvde, så fikk jeg overdose. Jeg har hatt overdose to ganger. Ja, det har jeg. Det har jeg to ganger. Men jeg hadde gudskjelov hjelp tilgjengelig de to gangene jeg satt og overdose. Og ble helt blå i ansiktet. Men jeg puste ikke. Det er ikke noe hyggelig i det hele tatt. Du oppdager det. Altså, hadde ikke du spilt kortet riktig der, så hadde det vært reperen, liksom. Altså, det viktigste man som en rusmisbruker kan ha med seg til enhver tid, det er jo naloxon, motgift for overdose. Og det er jo superenkelt. Det er, altså, du kan ikke gjøre det feil, fordi det er en nesespray som du kun kan trykke på én gang. Og den sprøyter du inn i neseboret. Jeg hadde vært 4 måneder i behandling. Og tok for mye GHB på en fest. Eller det var et utested i Bogstadveien. Så da ble jeg hentet med ambulanse. Så måtte de jo ringe familien min da. Fordi de hadde jo lett etter meg. Jeg skulle komme hjem til de på perm. Og så dro jeg heller ut og ruset meg liksom. Jeg var verdensmester i overdose med sentralstimulerende. Da blir du ganske rar i hodet etter hvert. For å si det mildt. Mener du da ecstasy-trip? Ja, det blir som ecstasy-trip til slutt. Jeg har vært våken lenge nok. Da det passerer 14 dager, da begynner det å bli bing, blang, ding, dang. En gang så var jeg så sinnet på legevakta, for de hadde ødelagt rusen min, at jeg... Når jeg var alene på kontoret der, så fylte jeg sekken min med det jeg fikk tak i der. Veggklokka dem, så sånn hullmaskin, og jeg stjal det jeg kom over der. Jeg har jo mistet noen til overdose flere ganger. Blant annet når Jan døde, naboen min døde inne hos meg av overdose i august. Jeg var så dum for noen år siden og begynte å telle hvor mange venner og bekjente jeg har mistet. Jeg sluttet å telle da jeg kom til 261. Tenker du mye på hva du gjør med de rundt deg? Og får du dårlig samvittighet for det? Uten tvil. Ja, familien min tenker jeg på. Hele tiden. Nei. Det gjør jeg absolutt ikke, og jeg får ikke dårlig samvittighet for noe av det. Ja, helt klart og tydelig, men jeg har måttet leve med det. Tenker veldig mye på familien min, som tar avstand fra meg og det jeg har rotet meg borti. Det tenker jeg mye på. Litt svårt tema, så... Der kom det! Det er jo det eneste man tenker på. Det er jo... Det var vendepunktet mitt, når jeg begynte å ruse meg fordi jeg ville flykte fra virkeligheten. At jeg såret familien. Det er litt... Det er sluttet å være gøy. Egentlig. Så det er vel egentlig det eneste vi tenker på. Hva tror jeg kan si for mange narkomane, at det er familien man har dårlig samvittighet for, og derfor ruser vi oss. Så, mora mi endte opp veldig syk og døde noe nylig, og dermed så mistet jeg kontakten med henne på slutten. Dessverre. Og siden jeg ikke fikk tenner, så rakk jeg ikke å komme på besøk til dem. Hvis det taler innover meg så for mye, så blir det for vondt å leve. Så det kan jeg bare ikke tillate meg. Men jeg har en dårlig samvittighet, har jeg forventet. Ja. Ikke sant, det har så mye ringvirkninger når en familie ruser seg. Alt det du lever med rundt etter hverdags, går det jo utover da.
Jeg tør ikke å tenke på hvor mange engstelige netter min far har hatt. Jeg distanserer meg jo, på en måte. Sånn at jeg prøver å ikke utsette de for dette, men igjen, til hvilken nytte er det når det igjen på mest sannsynlig ender med bekymring. Fordi man ikke hører noe, ikke sant? Det går lang tid mellom hver gang man kanskje snakker sammen. Det går lang tid mellom hver gang man ser hverandre. Det som er med rusbruk er det at du sier til deg selv, du lover deg selv, jeg skal aldri gjøre det, jeg skal aldri gjøre det. Og det, sånn funker det dessverre ikke. Jeg lovte meg selv, jeg skulle aldri innta rus når datteren min var der. Og det varer, og det får man til å funke en stund til alt det baller på seg for de fleste, stort sett alltid da. Og så trakk man over den grensa også. Det gjorde jeg også. Og det endte jo med at jeg og mannen min sendte henne til pappaen hennes. Det er det verste jeg noen gang har gjort, men det er vel det mest fornuftige jeg noen gang har gjort når det kommer til datteren min. Da går jeg til siste spørsmål. The Big Bang. Boom! Ja, det var siste da. Hva er det beste med livet mitt? Jeg var ikke så heldig med pengelotteri og gevinster, men jeg var heldig når det gjaldt kjærlighet. Og det er bedre å være rik på kjærlighet enn å være rik på penger, faktisk. Yep. Ja, det var vanskelig å svare. Det vet jeg rett og slett ikke. Hva som er det beste med livet mitt? Det er familien min, da. Hadde ikke vært for familien min, så da hadde jeg ikke hatt mye håp, egentlig, tror jeg. Det er det som gir meg håp for å leve videre, det er familien. At det ikke lenger bare er en flat kurve. For det er lenge siden jeg var der. Kurven min, den går bare oppover akkurat nå. Så fremtiden er det beste med livet mitt akkurat nå. At jeg har blitt en gammel haug. Jeg har faktisk klart å bli så gammel. At jeg har en kone som elsker meg. Så jeg er rik på kjærlighet og fattig som en lus ellers. En god dag. Hvordan det er når jeg våkner opp og har det jeg trenger. Altså rusmidlene og sånt. Og slipper å måtte stresse det. Så i dag for eksempel, helt i orden, fikk friskemeldt meg tidlig. Tidlig på morgenen i dag. Allerede klokka 9. Det er bra, det. Det går an å være lykkelig, selv om det er rusmisbruker. Ikke sant? Noen ganger så må du grave fryktelig dypt, men du finner, graver du dypt nå, så finner du alltid noe godt. Ja, i dag er en god dag. Det vil jeg si. Og nå har jeg fått mestringsfølelse å komme hit til fått at jeg fikk til det. Da er jeg ferdig, da. Ja, det var mye morsomme spørsmål. Hva er det jeg trodde? Har det vært noen som har sovnet her? Nei. Ok, ja. Sånn, ja. Du vet sånn. Det ble en hel terapitime, da. Jeg klarer å anstrenge meg hvis jeg vil. Så. Nå er jeg røyksugen, da. Det er min andre last.